Herr president, det et alvorlig utviklingstrekk ved et såpass høyt utdannet samfunn som det norske, at såpass mange unge ikke kommer inn i arbeidslivet. Det alvorlig for den enkelte, og det sløsing med samfunnets ressurser. Det sagt i debatten i dag at vi har en lav arbeidsledighet i Norge. Ja, vi har det. Men det ikke arbeidsledigheten som sådan vi har til debatt i dag. Det terskelen for å komme inn i arbeidslivet, og det konsekvensen ved langtidsledighet for unge mennesker. Så kan man spørre, hva kan årsaken til dette være? Det et komplekst bilde det her. Men det tydelig at veldig mange av de som ønsker seg inn i arbeidslivet, de facto ikke har den kompetansen som arbeidslivet etterspør. Noen har kompetansen, men kompetansen ikke god nok. Altså, det en svikt i basiskunnskapen som de har med, spesielt fra den videregående skole. Og det skal heller ikke underslås at flere av dette gjelder, kommer fra sosialt vanskelige forhold. Herr president, hva gjør man i en slik situasjon på kort og lang sikt? La meg ta den lange sikten først. Jeg fornøyd med at ministeren påpeker betydningen av at flest mulig fullfører videregående skole. Men vel så viktig som at flest mulig gjennomfører videregående skole, det at flest mulig når skolens mål. Det som man en gang kalte for skolens mål. Det vil i dagens språkbruk si at man faktisk har en basiskunnskap i basisfagene. Norsk, matematikk og engelsk. Hva kan man gjøre med det rent kortsiktige? Høyre har i flere alternative statsbudsjett foreslått at det skal settes av midler, slik at man kan kreve en aktivitetsplikt fra de som i denne uheldige situasjonen og mottar sosial stønad. Det har ikke den rød-grønne regjering gitt sin tilslutning til. Det helt klart en risiko i et så avansert samfunn som det norske, med et så høyt kostnadsnivå, å gjøre en feil ansettelse. Derfor det med stor uro, herr president, for å kanskje si det litt mildt, at fagbevegelse og den rød-grønne regjeringen gjør sitt ytterste for å stikke kjepper i hjulene i forhold til bemanningsbransjen, som har hjulpet mange inn i arbeidslivet. Herre president, jeg tør minne ministeren på at lediggang rota til alt ondt. Hvis unge mennesker blir stående utenfor arbeidslivet og får redusert livsinntekt, og i verste fall blir stående utenfor permanent, da det sosial nød like om hjørnet. Det må ikke skje, og i den grad det uunngåelig, så det absolutt siste utvei. Takk.